Hallo, hallo da YouTube, og velkommen til Ludvig spiller Party Games på Hypixel. Det jeg skal spille da er Party Games 1. Det finnes vel tre forskjellige, tror jeg, men ja, nå spiller jeg eneren. Det kommer sikkert episoder fra de to andre Party Games som har stått fremover. Oi, nå drepte jeg feil her. Nå må jeg konsentrere veldig for å drepe riktig dyr her. Jeg vet ikke, er det noen som har noen strategier på dette her, sånn? Jeg er veldig dårlig på det her i dag, føler jeg. Men jeg har ikke spilt Minecraft på evigheter heller. Dette her er egentlig ikke så veldig bra. Jeg pleide å være god på denne. Er det lurt å ta... Føler jeg at det er lurt å ta kulen igjen, da. Ja, det er nok lurt å ta kuren, da. Dirt chicken! Skyldig, det er bare... i veien. Det ble en andreplass på vei, så det ut som. Nei, andreplass for å fungere. Hva er dette her? Dodd, take a bath in lava. Ok, ja, det er den når gulvet forsvinner, det. Og så skal vi bare overleve, det er basically, hva skal jeg kalle det, spleef, uten spade, det er bare, gulvet forsvinner under deg, og du skal overleve det, ellers blir du stekt levende og sånn. Det er ikke så veldig deilig å bli stekt levende, tror jeg er bedre å bli stekt død, hvis du skal bli stekt da, men det er sikkert ikke så deilig å bli stekt, in the first place. Men, oi, jeg vant! Ok, det var ikke vanskelig, det var faktisk ganske lett. Volcano. Punch the bats er det vi skal gjøre nå. Så her er det bare å slå til flaggemuser. Og få mest mulig poeng. Basically, oi, punch me. Prøve på det, men dere er jo overalt. Dumme flaggemuser, altså, de er jo overalt. Tror det hjelper dårlig. Være så nede, eller nede som jeg er nå. Det må hjelpe dårlig. Så stå her, kanskje. Her nådde jeg flere, følte jeg. Så er jeg liksom midt på. Det er jo en bra strategi. Oi. Det er fortsatt veldig vanskelig å treffe. Hvordan treffer man flaggemuser? Der treffer, der ja. Nå dør alle. Ja, jeg treffet til. Wow, nå var det mange flaggemuser her. Kryr av dem. Kom her, Batty. Ok, nei, det ble nesten, jeg tror jeg fikk fjerdeplass. Wow. Use your fishing, ja, det er den vi skal hukke grisen i hullet. Det stemmer. Ok, så det her er egentlig ikke sånn alt for vanskelig, vil jeg tro. Det er så lenge siden jeg har spilt Minecraft, og derfor er jeg ikke helt vant med kontrollene her nå. Det er ikke lenge siden jeg har spilt generelt. Jeg har ikke spilt noe på evigheter her nå. Men jeg skal få det til for det. Kom her, gris. Gris og gutt. Og du er min. Ja, fikk igjen. Wow, hva skjer? Kom her, grisegutt. Den stjerte vi, dessverre. Det er vanskelig, altså. Treffe en grise da oppi her. Er det noen strategi på det her, da? Det må det jo være. Der fikk jeg faktisk en super bacon. Er det verdt mer poeng, eller? Kom her nå, din teite gris. Ja, ble andreplass. Det er ikke bra nok for deg, det er ikke bra nok.
Ho ho ho, claim as much land as possible with your ho. Ja, den her husker jeg veldig godt. Er det bare meg, eller er vi veldig få som spiller her nå? Okay. Prøvde dere? Jeg outsmarter dere Deluxe Edition. Beklager dette her, pal. Men jeg outsmarter deg visst. Mohaha! Det er jævlig dårlig. Jeg skal ikke få lov til å expande dette. Så nå kan jeg egentlig bare gå på en expanding, siden jeg bare går ut og klikker hvor jeg vil. Den vant jeg ganske lett, altså. Det var ikke noe vanskelig. Det var ganske lett. Å nei, det er den. Det er den når det faller snøballer fra himmelen, og jeg må ikke bli truffet av snøballer. Ja. Basically, jeg må stelle meg under de her. Det er ikke alltid så lett. Stå her, stille. Det er sånn tålmodighetstest der, føler jeg. Det er egentlig ikke noe... Det er som jeg har bare lyst til å gå ut nå, så sa han jeg. Ok. Her, sånn cirka. Jeg er veldig dårlig på dette. Ah, vi overlevde den. Jeg vil bare gå til første beste jeg ser. Ok. Der står den. Er det en som er død, eller? Wave 3. Jeg føler at vi har mistet veldig mange. Man er jo egentlig 8 spillere, er man ikke? Shit, ass. I banned. Hva for noe? Staff har banned an additional et eller annet nå i 5 days. Kom opp her nå. Jeg vet ikke hva det vil si, men... hvorfor jeg får den meldingen, det skjønner jeg ikke. Men, yes. Selv om her er jeg bare sånn. YOLO. Hvor er... Oi. Shit. Nei, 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 nei. Ikke snøball på meg. Det er ikke lov å kaste snøballer på meg, i hvert fall. Wow, wow! Ok, da må jeg egentlig bare rushe til det første beste jeg ser. Shit, altså, da kommer det fort her. Ok. Ok, det er meg mot en til. Nei, det rekker jeg ikke. Men jeg vant for det. Han andre jakt ikke han, heller. Ok, men det er innenfor. Åh, nei. Åh, nei, det er nest siste gamet, men den her er jeg veldig dårlig på. Så jeg vet ikke helt hvordan det her går, altså. Nei, jeg traff deg. Der ja, lilla, skulle ikke jeg gått veldig fort da, jeg føler jeg tok veldig mange lilla. Jeg tok ut alle de lilla nesten som jeg har sett her. Nå begynte den å catche litt da man skal forslå. Ok, dette gir ikke mening. For meg gir ikke Minecraft mening. Disse toga bråker utrolig mye. Her er mål! Skjøt! Kan vi spinne dette her? Der skjer jeg. Ja. Jeg tror dette her går til Dundas nå, ja. Det er noe, nei, det var ingen av de gikk meg her en gang. Ok, der vant vi. Det er null stress, null stress. Ok, så er det den siste gamen da. Som er hoppe, trampoline og fange coins, eller hva det er for noe du skal fange. Det er greiene her. Å, der er den. Jeg må lande på den røven. Sånn, da er jeg sikker.
sikre av vinden min nesten. Har du treffet en sånn rød, så er du, da er du vunnet, ass. Det er jo rett og slett best, altså, for å være helt ærlig. Må treffe den boosteren, da. Det hjelper lite nå. Ja, han fikk boosteren. Åh! Jeg tror jeg fikk den, da. Den boosteren der var... Den var min, den. Eller den røde, mener jeg. Den røde coinen var min. En av de fikk der boosteren der, i hvert fall. Det unner jeg dem. Nei, det gjorde jeg ikke, for nå dro han meg igjen i points. Det er ikke helt lov. Ok, men jeg vant totalt uansett. Med i hvert fall én stjerne, da. Så det er greit, jeg vant dette. Men det var så mye å vinne over, da. Det var jo bare to andre som ble med det helt til slutten, til lyst. Men jeg får takk for at dere har sett på denne episoden med Party Games. Husk å trykke liker og abonner, så snakkes vi i neste episode. Ha det bra, folkens!